Nei, men jeg er så forbaska, da. Jeg kan forstå maskinen nede på der. Jeg bare, så vi mangler jo snø hele veien oppe der. Jeg tror jeg er litt forbaska, kaller jeg det, som skulle gjøre det. Nei, men jeg er så nede. Nei, men jeg er forbaska, hvor er det egentlig? Ja, det er det. Ja. Ja, men jeg skal ikke skår her, eller? Nei, vi skal ha julebord, Nei, men steikene, det skal vi ikke. Det er så vi mangler jo snø, eller? Ikke sant? Altså, vi skal jo ha noe til det som er de mest individual kollektive lagsportene som finnes her i verden. Det er ikke høyt til å stå sånn. Ja. Nei, de har ikke. Sett på grunn. Altså, de har ikke plommet på dagtiden, vet du. Må de komme igjen, sett på grunn. Ja, eller? Nei, altså, jeg kjører jeg, Karin, så du vet ikke. Må de komme igjen. Må de komme igjen, det. Jo. Ut! Ja, altså, vi skal begynne å lage snø. De kommer igjen. Altså, de, ja, ja, men altså, de må være klar over det. At den vektige snøen er den ikke lager enda. Men det har dere ut. Ikke sant? Altså, skal vi dele inn i ene av to av dere. Hei! Hei! Ja, må de komme hit, da. Ikke sant? Må de komme hit. Stå der nå. Ikke sant? Vi må dele opp i lag. Altså, vi skal ha eidere av tøyre, skjønner du? Jeg skjønner det. Ja, altså, de må jo svare, vet du, det er vanlig folksikt, det. Einer, toer, einer, toer, einer, toer, sant? Einer, skjønner du? Støpproduksjon. Ja, så du må jo oppe her, jeg ser jo ikke hva du sier. Einer han hit, og toer han dit. Hvor kom igjen, da? Ikke sant? Toer han dit. Ja, hit. Altså, de skal jo ikke stå på hver sin på bakken, vet du. Nei, poenget er at einer han. De stekte å lage snø, og to av dem de skulle ha skufflet ut, skjønner du? Ja. Ja, er de klar over det? Ja, vi er klar over det. Der må de sette i gang, kom igjen!